Det er jo klasse balltreff, da. Hva skjer? Hva skjer, G? Litt der tilbake. Vibe-golfsesongen er i gang. Ja. Hva føler du her da? Føler meg veldig bra. Ja, det er deilig. Du ser bra ut også. Andre om å se bra ut, spille bra. Se bra, spille bra, gjør det bra. Da er vibe bra. Så får vi se om vi får noen fine slag nå. Så er det fint å bare, jeg tror det bare vibe litt. Riktig. Kom i gang. Riktig. Herlig. Skjønns det. Herlig. Nice. Men altså, kølla blir jo på en måte rettere hele veien nå. Ja. Fordi nå er det jo veldig mye sånn... Ja, det blir rotasjon på køllebladet. Ja. Prøv å ta en til, og så overdriden. Lære Ola litt. Litt sånn, jeg har studert jævlig mye min egen swing og andre swing. Det er mye bedre. Ta filmen. Det går rett i hvert fall. Det går rett, ja. Det var litt tynt, da. Litt lyre, litt vondt, ja. Litt sånn blades her, får se da. Det er reilig da. Helt ja, skal vi gå gjennom veggen? Ja, det der er så mye bedre, Taron. Men liker du det? Ja. Ja. Vi sier oss det til oss selv. Vi sier at vi liker det. Han er Zach Radford. Ja. Han stinger sånn. Er det han... Nei, det er han stinger med, det. Ikke skal man. Ja. Han har en sånn der... rolig backswing. Han er jævlig sånn rolig, og så langt og så liksom rolig. Men ja, fordi svingen hans er jo laget for stingers. Ja, vi avslutter range session med en liten konkurranse. Vi velger ut forskjellige mål, gjør ikke det? Og så finner vi ut av... Eksempelvis den tønna her er første mål. Nærmest tønna vinner. Mm. Også, eller hvis han treffer tønna, så er det også... Tønna. Ja, da er det jo perfekt. Nærmest riktig. Ja, ja, ja. Så flytter vi oss litt sånn forskjellige steder opp på banen. Ja. Så... Kanskje gå fra et lite rødt flagg der til... Et annet flagg der, og ja, litt forskjellig. Vi tar dere med gjennom en fin reise nå. Fin reise, herlig. La oss kjøre. Vi tar dere med gjennom reisen. Ok, Ola først. Slå 52 grader. Tønna er målet. Den er litt venstre. Litt til venstre. Aron sin ball, nummer to. Litt kort. Her med, clean balltreff. Jeg tror jeg tar over det, for det er også veldig bra. Ikke, Ole? Ja, men følger du ballen liksom? Nei. Ok, får vi se. Ola kan ta seieren her. Hvis ikke, tenker jeg deg som er nærmest på dette andre slaget her. Det ser ut som det er, Ola. Oi! Ola, ett poeng. Deilig. Null.
Siden Ola vant, så kan han velge neste hull, neste mål. Hva som helst. Hva som helst. Kan jeg ta det gule, da? Hvilke, da? Det... Hvor langt er det? 100 meter. Ikke det gule i midten der. Ok, kjør. Litt. Nei, den er hvite. Ok. Om den er fin lenge, da. Litt venstre. Ja, litt venstre, Ola. Litt høyre. Jeg plugga den bare. Jeg vet ikke. Jeg så ikke. Ikke ærer. Jeg så ikke. Si at den landet innenfor den gul. Begge var over på en... Vi vet ikke, men... Den god sprett der, den fikk jeg meg skikkelig bra. Det er medlemsspretten. Medlemsspretten på Valdre. De to er ganske close igjen. Siste konkurranse. Her må du velge. På det grønne. I midten. I midten, der borte. Det grønne i midten, så... Det kan være vanskelig å se, men vi har en anelse. Det er det der. Nice. Ok. Da kjører vi på det. Den gikk bare ut høyre. Jeg vet ikke om du så den lande, men andre var nærmeste. Den første var nærmeste. Den er ut høyre. Langt ut høyre. Den er mer. Litt kort, men den er på retningen, sier vi at den er den kort. Jeg tror det, for det er sånn sprette, og så er det sånn... Men det er jo... Ja, men den sjekker jeg på var. Den sjekker jeg på var etterpå. Jeg sjekker var. Ok. Du vant? Jeg vant. Jeg tror det. Tror du du vant? Varchecken er over. The varcheck is over. Og Ola tok seieren hjem. Deilig. Så... Og det første. Viktig. Ja. Deilig å komme ut og prestere når det gjelder. Ja. Ja, subscribe. Subscribe nå. Gjør her. Lik videoen. Vi ses neste gang. Herlig. Ha da. Ha da. Yeah, every day that's you me. All day that's us, boo. Came through that new thing. See, I don't know why I trust you. Crazy now, I'm just too on. Maybe now I'm just too gone. Maybe now I'm just looking for that same vibe.